Det her er gullet. Det er gullet? Ja. Så hvis det skulle gå trått i VM, så har du allerede holdt i gullet? Ja. Så det her er den beste trøsten for en fjerdeplass eller sølv. Jeg har hatt gull i hendene mine. Og det her kan redde verden. Det er helt unikt det vi holder på med. Mm. Og vi er på en måte i ferd med å endre en bransje for alltid. Ja. Hvis du tenker deg tradisjonelt bokverk, så borer de, og så sprenger de, og så knuser de ned stein. Ja. Hvis det er sånn, så er vårt fjell er avfall. Det er avfall som ellers ville gått til deponi. Ja, bare vi lagret, og ikke vi brukte noe. Og da blir det lagret, og så må det oppbevares, og så må det overvåkes i flere ti år. Ja. For her sånn, så kan du komme inn og levere avfallet, og så kan du kjøre på andre siden av det bygget vi skal inn i etterpå. Og der kan du hente ut pukk og ferdigprodukt. Ja. Som du ellers ville hente i et bokverk. Så vi kan gå inn og se, så får du... Ja, vi er spennende. Nå er vi kommet til ren side og til sluttproduktet som du ser blant annet her. Det som er med dette er jo at det ser ut som vanlig sandkassesand, men det kan faktisk være med å løse en av de største miljøutfordringen vi har innenfor bygg og anlegg i betongbransjen. Ja. Du lager noe godt ut av noe versting, som du sier. Ikke sant. Vi tar avfall og så produserer vi et fullverdig produkt som vi kan bruke om igjen. Så du kan ta med deg litt sånn og ha, hvis du vet startsporet til de svenske deltakerne, så kan du strø litt i sporet. Når du begynner å bytte. Ja.